Man vet jo litt om temperament, men hvordan bruker man dette egentlig da? Det som er utfordringen, altså trekker det inn i hvordan man kan tenke om det enkelte barn. Temperament er jo liksom den konstitusjonelle delen av personligheten vår. Medfødt væremåte. Temperament er jo væremåte. Ikke dermed sagt at alt handler om arv, fordi det kan være påvirkninger også i svangerskapet som ikke vi har oversikt over. Er det ny? Ja, Thomas og Chase, vi skal bruke altså pionerende. Mm. Men nå er det jo, dette er ikke skrevet i stein, og noen av disse trekkene går over i hverandre, så dette er ikke absolutter. Nei. Og det vil variere med alder også. Hva er det man kan se? En sånn grunnleggende temperamentsdimensjon er hvordan man reagerer på det som er nytt. Den umiddelbare reaksjonen vår på noe nytt. Mm. Ja, om vi stivner til når det er noe nytt. Om det er et nytt menneske, eller om det er en ny situasjon, eller om det er en ny aktivitet. Andre liksom går rett på det som er nytt og elsker det. Tilpassning. Mm. Ja, altså hvordan man tilpasser seg forandringer, overganger. Men dette handler om hvor fleksibel man er. Dette er også barn som kan like å ha kontroll. Altså de som er la på tilpassning. Fordi man, det er en måte å få kontroll på, så kan man virke kontrollerende og liksom sjefete på andre barn også. Intensitet, altså hvor kraftig man er i uttrykkene sine. Hvor kraftig man gir uttrykk for glede, eller for negative ting, begge delene. Noen gir nesten ikke signaler i det hele tatt, mens andre gir kraftige signaler, altså sånn mye gråt og negativ affekt. Hvordan de roer seg, hvordan de trøster, altså hvor lett det er å trøste, hvor mye trøst de må ha utenfra, eller om de klarer å trøste seg selv. Så her er det store forskjeller. Ja. Ja. Irritable barn, altså det kan man også se i nyfødtperioden, altså barn som blir fort irritable. Og det kan være fordi de blir overveldet det også, altså nå har de fått nok stimulering, og de viser det ved å protestere. De viser det kraftig, liksom. Ja, de viser det kraftig. Mm. Ja. Grader av aktivitet, eller energi kan vi si, altså hvor mye energi vi har. Mm. Og der er vi jo veldig forskjellige, altså fra de som liker å pusle og holde på med sitt på en stille og rolig måte, til de som må være på, liksom på å holde på med noe hele tiden, og være i aktivitet. Ja. Det er regelmessighet, altså hvor regelmessig man er når det gjelder søvn, mat, naturlige funksjoner. Sensitivitet, det er en av dimensjonene. Man sier også at barna kan være reaktive. Ja. Liksom, ved stimulering så reagerer de lett. Ja. Og noen er mer sensitive enn andre, det kommer ikke bort ifra. Humør, positiv og negativ. Ja. Men det er et trekk som man ikke, som kanskje er litt mer usikkert som temperament etter hvert. Da. Men da kan man tenke seg mer sånn dominerende, hva som er det mest fremtredende liksom, humøret på en måte. Ja. Ja. Utholdenhet, det å kunne holde på med ting i de altså, lange perioder uavbrutt. Ja. Det kan man også se hos bittesmå barna som skal holde på med aktivitet lenge. Ja. Mens andre, de gir opp fort. Ja. Sånn også, og skifte kan skifte aktivitet også. Og i skolesammenheng så er jo det fantastisk å kunne sitte og holde på med altså, en aktivitet lenge. Ja. Men det kan også ha sin negativ side, fordi de insisterer på å holde på med ting som ikke de får lov til. Det er de stae. Ja. Ja, de kan bli oppfattet som stae barn. Og så er det de som gir opp fort, og som kan bli lett frustrert. Mm. Og så kan de reagere med sånn negativitet også. Mm. De får det ikke til, og de kan kreve å få mye hjelp fra. Sånn at her kan jo risikoen være at omgivelsen tar over litt for barna også. Mm. Altså, de vil ikke, de orker ikke å høre på den negativiteten. Og, ja. Altså, da gjør man det i stedet for barna. Distraherbarhet. Ja. Altså, hvor distrahert man blir av ting som skjer rundt omkring når det skal konsentrere seg. Et barn som er distraherbart, for eksempel, kan man komme til å få negative forventninger til hvis man ikke vet at et barn lar seg lett distrahere av ting som skjer i barnets situasjon eller omgivelser. Og dette kan jo være i en skolesituasjon også, og dette kan gjelde for lærere. Man kan få negative forventninger til et barn som fort lar seg distrahere. Man kan tenke at det er noe galt med barnet, og det kan bli forestillinger som kan bli fastlåste. Mm. Altså man kan ikke se på trekkene isolert.
Fordi det er alltid i et miljø, altså, som kan være godt eller dårlig for det trekket. Og det er jo det de snakker om som goodness of fit, altså den gjensidige tilpasningen mellom trekk og miljø. Og det er veldig viktig å ha med seg, for ellers så kan man liksom, hvis man er bare på barn og ser på barnets egenskaper, så mister man den biten som handler om at det alltid er et samspill mellom barn og miljø.